Herre president, det er for tidlig å si om 2011 blir det samme som 1989 var for Øst-Europa. Vi følger demonstrantene, vi følger utviklingen nøye. Det er mange tegn i tiden som viser at dette er muligheten befolkningen i Nord-Afrika og Midtøsten lenge har ventet på. Tunisia er kvitt en diktator som har sittet ved makten i en mannsalder. Egypt det samme. Nå er det omveltninger som vi aldri har sett maken til i regionen. President, USA har støttet stabilitetslinjen i regionen i 60 år, men har da gått på bekostning av demokratisk utvikling. Ordene tilhører Condoleezza Rice mens hun enda var utenriksminister i USA. Det sier ikke så rent lite om en politikk som var forfeilet, når hun samtidig legger til at vi med politikken ikke har fått til noen av delene. Nei, president, jeg mener entydig at vår linje som en liten nasjon alltid skal være at vi søker å støtte demokratiske krefter, demokratiet, respekten for menneskerettigheter, og at ønsket om stabilitet aldri skal ha forrang i en sånn diskusjon. Men president, det man nå ser i hele regionen, blant samtlige land, er jo at vi over lang tid har tonet opp betydningen av ekstremisme, mens det vi burde ha fokusert på var de 3 faktorene som har gjort at mennesker har kommet ut i gatene, nemlig økonomi, diktatur og vanstyre. La meg si når det gjelder vanstyre at man har gått så langt at man har utviklet ganske fundamentale kleptokratier, hvor det har vært venner og familie som har blitt ustyrtelig rike på bekostning av resten av befolkningen. Men president, jeg tenkte jeg skulle ta et par prosenter som kan være interessant og kan danne et bilde i forhold til forståelsen av regionen, når det gjelder spesielt i prosentandel av befolkningen under 30 år. For da går det fra Tunisia, som har 50% av befolkningen under 30 år, frem til Jemen, som har 72% av befolkningen under 30 år. Og samtlige land er imellom. Ja, president, det er en utfordring som er så fundamental, som er så betydningsfull, at dersom man ikke nå, når man har muligheten til å ta steget over i demokratiets rekker, hvis man ikke da klarer å levere økonomisk utvikling, ja, da kan vi få et backlash, og ikke minst en ekstremistisk utvikling som vil være igjen betydelig. Når man igjen da trekker inn arbeidsledighet for ungdom mellom 15 og 24, så rangeres det mellom Saudi-Arabia, som bare har 16,3, til Algerie, som har 45% ungdomsledighet. President, jeg er ikke i tvil om at disse tallene her alene viser at de regimer som nå enda ikke har fått store protester i sine gater, vil få det i løpet av forholdsvis kort tid. Både ut ifra de økonomiske indikatorene jeg nå viser til, men også ikke minst i forhold til den symboleffekten det har vært med Tunisia først og Egypt i etterkant. Dette har vært omveltninger som har vært drevet gjennom av landets egen befolkning. Og vår jobb, og der er jeg på linje med talerne som har vært før meg, inklusive utenriksministeren. Vår jobb må jo være å spille de enda litt bedre. Vår jobb må aldri være å ta den moralistiske innvalgsvinkelen over sånn må det være, men samtidig heve da de verdier vi står og kjemper for. Og igjen tilbake til et par talere som har vært inne på det jeg vil nærmest kalle en hyklerisk tilnærming til, at vi skal ha andre prinsipper knyttet til en region eller et sted i verden kontra det vi har selv. Det må vi aldri, og la meg understreke, aldri være med på. President, jeg må bare raskt innom Iran. Vi har nå igjen fått rapporter både fra Al Jazeera og fra amerikanske nyhetskanalen NBC med flere om at demonstrantene er igjen ute i Irans gater, ikke bare i Teheran. Det er svært viktig,
at Norge også viser at vi støtter demonstrantene. Vi står på siden med de som skriker etter demokrati. Irans befolkning må og fortjener både respekt for menneskerettigheter og for demokratiet. Og la meg bare legge til aller sist. Hvorfor det sånn at det tok 30 år før Sosialistinternasjonalen utestengte regimets partier fra Tunisia og Egypt? Det ikke nå på tide at Sosialistinternasjonalen tar et oppgjør med alle sine udemokratiske partier?